mannen som står på toppen nå, Filip Julius Døds. Tre ganger verdensmester. Denne mannen satser vi på å gå videre. Det skal jeg tro. Ja da. Ja. Han altså verdensmester fra 13, 14 og 15. Holder dette til å komme seg videre? Ja, det skal jeg tro. Vi har fått noen overraskelser her og snakket litt mot dommerne, men dette her kan ikke annet enn å gå bra. Du ser han oppe av vannet før, lenge før spruten har lagt seg. Å, en fin, rolig bevegelse og kontrollert i luften. Dette veldig bra. Det viser seg til å ha blitt mange overraskelser, og skal det bli en overraskelse for denne mannen da, Filip Julius Døds. Han var verdensmester i 2013, 2014, 2015, men så var det da en yngre kar som tok fra en VM-tronen, Truls Torp var det. Skal vi se da om han kan gjenerobre verdensmestertittelen. Han så konsentrert. Se det blikket, folkens. Tidligere stuper. Det pent, fint stil. Altså, som du sa, Filip jo stuper I bånd. De har jo en tendens til å kanskje ha en litt vill, clean og ren stil fra dødsingen. Det skal jo være litt rufsete I dødsingen. Men absolutt en utøver som klarer den overgangen helt utmerket, selvfølgelig, med tre seier I VM. Det flere mann som står på toppen av tårnet. Neste mann, det Filip Julius Døds. Og denne æremannen, han verdensmester fra 2013, 2014 og 2015. Hva kan han få til nå? Oi, oi, oi. Ja, dette veldig, veldig, veldig bra. Han har jo den litt sånn rufsete stilen. Hvis du samling med Rasmus, den andre stuperen, så klarer han på en måte å riste av seg det der kline som kom fra stupingen. Og har en slags screwdriver som roterer rundt sin egen akse to ganger. Og har en fin avslutning med en avslappet god strekk ut. Og nailer jo den landingen der. Dette tror jeg dommerne vil like. Du har vært med.